Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode her på Nergata, hvor vi skal spille Rocket League! Rocket League! Har du feelingen? Har du, ja, har du feelingen. Ja, feelingen. Etter første episode så vann vi to matcher på rad her, så ja. Da er det bare en vei det kan gå, det er nedover. Så let's go! Sant, sant. Jeg følte at det tar liksom litt tid hver jævla gang, holdt jeg på å si, for å komme seg litt inn i det. Oi, here we go, there's a match. På en måte husk hvordan man skulle spille og helt tatt. Men folk som ikke har sett det nå da, så er liksom Simon har dedikert forsvar innlegg, og så er jeg liksom i fronten der og prøver å kuke det til. Så. Ok, ja vel. Oi, det her mot europæere. Jeg så at i sted så hadde vi litt en lag. Veteran. Vi har en veteran fyr. Det er ikke bra. Holy hell, det her. Oi, ok. Oi, ja, ja. Ok. Alright. Jeg setter han standarden. Bare takker dem en gang. Nice. Flere skal flyge her. Åh, oh, så løvteppen, fitta, og så får han fram, og så får han fram. Åh, oh, så kommer han der. Det her blir high level play, ass. Oi, oi da. Ja, så prøver jeg meg på det, og feil fullstendig, så det er bra. Der, ja. Oi, det gjorde jeg også. Neida, vi har han her. Åh, oh, ja. Jeg er oppe i taket. Åh, oh, that's save. Det telt ikke som en save, for jeg var for langt unna. Ok, jeg har bussen nå, hvis du klarer å legge inn. Det er han der. Prøv. Nei, fett. Mannlort, ja. Jeg har. I'm lost for words her nå. Nice. Nice. Åh. Se han der. Ok, du tar. Ok, okay, det her var plutselig veldig intenst, tror jeg. Ja, men det... Der, nå setter han. Er du med inn? Mm, fuck! Oh. Nei! For en fegis! Nei, men jeg vil at du skal gå. Jeg tar den. Se, det langskuddet! Åh, oh, ja da! Her kommer Jesus! Åh, oh, det er så bra! Det er så se det her! Oh, jeg bare legger den i krysset. Hvor er forsvaret? Ikke... Der var du! Ja, jeg kom flygene i gang. Jeg måtte på sekken. Du går, ok. Ja. De her har jo kommunikasjon, ser du. Ja, de er nesten like gode som oss. Oi, Simon, den må du ha. Jeg har den. Clear that ball, bitches. Og så bare tar jeg den på ball igjen. Tar jeg den her boosten. Så booster jeg den her. Nei, det gjorde vi ikke. Nei, men det kunne vært så bra. Og så tok du den. Nice, ok. Er du på den? Ja. Nice, bra jobba. Neida, det her var skummelt. Ja, ok, du tar. Boom! Jeg kan ikke med boosten. Pass på, nå kommer han. Åh, han er på sporas i år. Han er altså helt ivrig her nå. Han har gjort det før. Han vet hva stået er. Han har vært oppvokst i Paraguay med å bare spille Rocket League. What the hell? Han har gjort hele oppveksten, det ser du på. Simon, kom igjen. Det der er deg. It's all you, baby. It's all you. Foran mål. Ja, der, ja. Der, vær så god. Hvis ikke du skår på den der. Parusir kommer fra Paraguay og bare spiller Rocket League. Vi norske guttene tar det hjem. Hvordan er det? Offrer alt. Alt for Norge. Ja. Jeg tar bussen. Du kjører. Ja. Det er feil. Jeg er så på! Hæ? Går jo rett foran mål med ball. Oh, nice. That clearance. Ja, nå legger jeg inn. Ok. Nei, det gjør jeg ikke. Jo da, jeg gjør det. Se der. Jo da. Og så bare kommer du. Ok, jeg legger inn. Åh, konge. Årets innlag, det der da. Nei, men det... Åja, du er der borte, ja. Fett shit. Det der funker jo ikke. Det der funker hvertfall ikke. Uh-oh, ok. Neida. Se her. Og så bare... Ja, men jeg må hente bussen. Pedro Lars. Du kan ikke gå helt bak der og hente boost, bror! Åh, Simon! Forsvar! Nei! Åh, ja, men vi er 2-1. Se da! Fra Paraguay slår tilbake, men det skal vi klare å snu. Paraguay? Ja, de er fra Paraguay, det her. Jeg går. Ja, du går. Ok. Nice. Han driver å flippe og greie. Pass på nå. Neida, det der funker jo dårlig. Jeg tar den. Kommer til deg, broderen! Der, ja! Skjær. Fint han, helt ut. Hvor er han, den andre jævlen? Han er foran mål, han.
Selvfølgelig. Åh, nei, det var dårlig. Det var dårlig mer. Det var dårlig, synes jeg. Nice, der, ja. Ok. Og så får han foran nå. Og så, kom igjen! Hva gjør du? Hva gjør du? Hva gjør du? Jeg vet ikke. Først tok du ballen fra meg, og så tok du meg vekk fra mål. Åh, oh, denne må du clear. Åh, oh, nice. Ja da. Jeg liker å si bra jobb til deg selv. Åh, oh, bra jobba. Sa jeg det? Ja. Ok, jeg er foran meg. I'm picking. Nope. Dette liker ikke, jeg liker ikke å være bakpå. Nice. Åh, oh, jeg prøvde bare forsvaret der. Få den ut, få den ut! Jeg kommer meg ikke til ballen. Hva skjedde? Nei, se nå, jeg står og rygg og stubber. Litt, ja, jeg var på den. Som bestemorkjøring. Du på ballen. Oh, I'm way out. It's all you, baby. Ja, jeg prøver å være passiv her, da. Pass på touchen. Oh. Nei, nei vel. Han bom. Ja, så får han frem der. Det gjør jeg. Åh, bra. Bra, Simon. Jeg går hjem i forsvar. 30 sekunder. Ok. Vi trenger bare å få de siste målene. Ja, nå må du få en mål med deg. Nei, du tar den! Ja! Her kommer Norge! Norge gjør det! Se det her da! Åh. Ok. Ok, Messi. Ikke bli før passiv nå, ikke bli før passiv, ikke sant? Nei, ja, okay. Ok, du går. Jeg går. Du må bare sørge for å få ballen vekk herfra. Jeg fikk den på first touch. Ok, men få den vekk! Få den vekk! Det der er ikke vekk! Patrick i... Åh! Du bommet jo der! Se det der! Åh! Fy faen, så kjipt! Ok, go for it. All in. Nå er det alt eller ingenting. Nei, han kommer jo faen ikke ned i tide, vet du. Får ikke det. Simon, få en mark! Nei, det går ikke. Nei. Det blir overtime, jeg tenker ikke han bort. Ok, jeg går. Nice! Åh, den er fin! Den er fin! Åh, han er for god, han der. Paragon gutta kan jo stå i forsvar, men der har det en miskommunikasjon! Får du den frem? Ok, jeg legger inn. Ok, hva du gjør nå? Jeg prøvde å gå til ballen, sorry. Dårlig kommunikasjon. Ja, er du for en mål? Jeg er for en mål. Ok, fint. Får den ut der. Nei. Jeg bommet. Bra med dobbelt. Det er ok. Det var ikke jeg! Altså, kommer du for en mål nå, Patrick? Ja, få den for en mål, du! Ja, prøv! Den er for en mål! Fuck! Han er jævla bare swear, han er ivrig, altså! Og det er ikke vi! Oi, jeg kjørte på dem. I'm just pole dancing. Oi, line for en mål, jeg. Ja, jeg ser den. Og jeg er opp ned for en mål. Ikke her jeg skal være. Simon! Åh, få den ut da, herregud. Jeg er så glad han ikke kom. Kjæringa. Åh, nei da! Åh, nei, hvor er jeg nå, brødder? Jo, det er jeg er. Ok, jeg går på barn. Eller du går på barn, tydeligvis. Nice. Ja da. Den går ut, den. Han blir bom. Jeg kjenner på meg. Der ja, og så legger du den foran målet. Åh, nei da. Bare å svire for ivrig. Nice. Åh, det er fint. Åh, det er akkurat det vi skal ha, vet du. Nei, Simon, forsvar! Ikke det vi skal ha. Åh, heller du sønn! Jeg har den! Nice! Og så får du han med fremover nå! Du er på han! Ja da! Det er så bra! Åh, så får du han fremover nå! Simon! Nei! Ikke stang i meg, de fette! Åh, det var close, ass! Da var jeg veldig usikker på om jeg skulle ta banen eller ikke. Du må bare ta han. Åh! Fan, dette liker jeg ikke. Ikke heller, Patrick! Fan, du dårlig forsvar! Åh,
intense greier. Oi, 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 oi. Jesus Christ. Get carried, bitch. Just gave the fuck. Okay, dude. Nei, vi mener. Ja, ja, vi tar to matcher per, jeg håper jeg sier per sesong, men hva skal jeg si? Ja. Åh, ja, det første gang vi har møtt en veteran. Åh, jeg må slå på møte. Ja, det var intense greier, jeg var på å få heart attack. Det var helt insane. Jeg håper ikke vi møtte dem sammen. Eller jo, egentlig, det var artig. Ja, det var jo det. Nei, nye folk, nye folk. Semipro. Semipro og veteran. Veteran. Uff da. Vi er for god. Du går. Der det ligger. Ja, ja, ikke sant. Akkurat der. Vi møter veterans med en gang, for vi alt for god. Oi, se her. Hvor du er nå da, brorsan? Ikke å se. Der ja. Easy. No problem, no problem. No problem, no problem. Du bare kjører flyet over meg. Er det bra? No problem. Sorry. Ok, jeg går. Du går, du går. Ok. Å, det blir bra, det blir bra, det blir bra, det blir bra. Yes. Ok. Jeg kan booste den. Hvem som proen da? Vi må jo kanskje... Foran mål, foran mål, foran mål! Ja. Åh. Oh. Nei, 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 Patrick, foran du! Der ja. Jeg har ikke boost i en litt awkward situation her nå. Åh. Jeg må foran våre små her. Faen, nei, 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 Simonsen. Bra du i forsvar. Give it to the keeper. Der, og så ja. Bare... Faen! Hvilket er noe skur? Der ja! Nei, jeg bomma, jeg bomma. Slutt å flere meg! Nei, åh! Neida. Det vil vi ikke ha noe kaj ut av. Åh, nei! Kontrollen! Fy faen, så dårlig timing! What? Kontrollen datt ut. Nei, jeg tror ikke det hadde nøttet oss. Jo, jeg kunne jo hoppet. Jeg var jo der! Så ikke min. Du var egentlig perfekt line opp. Ja, jeg var jo det. Det var ikke så bra feil. Jeg tror ikke hopp, liksom. Ok. Du går. Jeg går. Vi kan ikke la oss. Knus av hver jævla veteran vi møtes. Nå må vi kjøpe oss. Der ja, nydelig. Det var akkurat det vi var ute etter. Og så kommer jeg nå! Faen! Nå begynner jeg kontrollen og kødde litt igjen. Oi, oi, oi. Den går over. Oi da. Ja vel. Åh, for et frame! Nice. Kantona! Kantona! Han var jo kjent for taklingen sine. Han som er kjent for taklingen sine, ja. Ja, han var det. Ja da. Husker du ikke det? Nei. Åh, se den der. Ser du den? Det er fin. Bare kommer du i gang nå! BAM! Der ja! Der skjedde han faen meg. Åh, fuck my life. Åh. Ut her en backhand, men det gikk ikke. Kommer inn nå, kommer inn. Center ball, center ball. I feel it. In my fingers. Åh, balls. Jeg så den ikke inn! Ok, du er på barn. Det er du ikke. Hva du gjør? Hallo? Patrick! Hva er du holdt på med? Pass deg, du har en bakke! Du har en bakke! Ja da, det var null stress. De var helt utfinte av mine finte som ikke var finte. Jeg prøvde å blokke. Nei, det fikk jeg ikke til. Skal du... Hva du gjør? Oh my god! Åh, det var så kult! En disconnect. Controller, get back in the game. Fy faen, det er bra at du spør med kontroller, ass. Hva vi skulle gjort uten den? Oi, se her. Åh, kontroller, get back, come on. Get back. Get back. Det har ikke vært get noe problem back. Før i dag. Nei, men nå er det noe det er nå, da. Åh, den er fin, den er fin. Nei, ja. Da, hva det er som skjer der? Hva skjer med verden? Hva skjer med verden? Nei, fy faen, det der er... Åh! Oh my god! Altså, hvorfor flipper han den veien? Det aner jeg ikke. Ok, nå hadde vi to vins første episode, nå må vi... Ja. Du kan ikke få to loses på neste, det går ikke. Du er på meg. Jeg går. Så lenge kontrolleren din er med, så... Nice. Oh, det var nesten bra. For langt over. Ja, tvingte han i hvert fall til å være tidlig på banen. Og så fintet jeg han ut. Ja da, jeg er på møten. Nei, kontroller, get back! Kontroller, come back! Come back, kontroller! Nå lager han ikke inn med vilje for at du ikke har kontrolleren på G. Ok,
Ok, nå rørte ledningen på kontrolleren, og da bare knakk det. Høres bra ut. Da, sånn ja. Ja, der. Bare knakk mer på den ledningen, du greier. Jeg kan ikke det knakk I ledningen, what the fuck? Ja. No problem, no problem. 2-2, ok, come on, let's go. Hvor du på banen? Jeg på banen, ok. Ikke der jeg ville være. Pass på, Simen! What the fuck? Jeg får jo ikke svengt. kontrolleren som har dødt ut. Hæ? Det kontrolleren din som har dødt ut? ja, jeg legger. jeg legger kontrolleren. Se på den. Yes, det fint. Ok. Det går helt med boosten. Ja. Nei, Patrick! Jeg får ikke til deg flippinga. Åh, Pols. Tror ikke jeg heller I dag. Der ja. Det fint. Lite vinnebrød! Puss! Der ja! Spakeri! Der ja! Vinnebrød, what the hell? Oi, ei, sant! Jeg har vært litt dyttet. Får den frem nå. Åh, den fin, den fin, den nydelig! Ja! Den mål! Ai, ai, ai! Åh, så deilig! Åh, så deilig, ok. Ok. På banen over på damage banehalvdelen, det taktikken. Ok, greit. Prøv ikke tap der. Skal prøve. Jeg tror jeg må stå I forsvar. Fuck you. Ok, du går. Jeg går. Ja. Åh, shit. Får du han frem da? Når vi står passivt, det da vi skal dårlig. Åh, ja da, se her. Ok, jeg har taklet han andre, jeg har han her nede. Yes, easy. Ok, nice. Ja! Åh, så deilig! Se der, jeg bare står der, stakkars Arko, han bare, hva gjør jeg med livet? Why have you forsaken me, controller? Så jeg bare... Åh, det var digg. First touch, baby. Får han få mål, da? Ja, se. Ja, men han der treffer jo nå, da. Så han... Får han få mål, sen. Oi, balls, jeg bommet. Kommer nå. Ja. Du bare legger den så fint inn. Domme! Ah, faen! Ok. Jeg var like uforberedt som kjæringen på julekvelden. What the hell? Simen! Det der? Jeg fintet dem ut. De hadde ikke sjans. What the fuck? Victory tap? What is this? Hæ? Hvor skal han? Nei, du! Noob team, oh my god, faktisk. Helt, helt nydelig. Der fikk jeg endelig en unlock jeg skal ha. Det holy, den skal jeg ha. Nei, men det var det to matcher? Ja, to matcher. Fantastisk spilt der. Tusen takk for at dere er her. Legg en liten tommel opp og en kommentar hvis dere vil se mer av oss spillet ranked. Og så ses vi I neste episode, Simen. Yes. God hei. Bye.